Og vi vet jo at nå har vi på en måte et plansystem, altså det skal bli et nytt plansystem, og så er det et mellomsystem. Og jeg tenker at for Storfjordsamfunnet og andre som er interessert i planprosesser, så er det greit å vite hva man kan forvente av denne formelle planprosessen. Og nå håper jeg du siden bruker den tiden du hadde, og hvis noen må gå, så ber jeg om at dere bare liksom lister dere ut. For jeg tenker at hun må få lov til å si det hun tenkte å si. Vær så snill. Takk. Vær så god, Siren. Og jeg, du kan bare introdusere deg selv. Takk for det. Jeg har også litt masse lyd i meg. Jeg heter Siren Juliussen. Jeg jobber for Den Norske Turistforening. Og egentlig hører jeg til Youngstorget, som noen andre her. Men jeg har distriktskontor utenfor nord for Bergen. Så jeg er vestlanding på min hals. Jeg jobber primært med energipolitikk. Skal jeg bare bli venner med... Og det med bakgrunn i, noen lurer kanskje på hvorfor turistforeningen bryr seg om energipolitikk, det har jo bakgrunn i vår formålsparagraf om at vi skal jobbe for et enkelt, aktivt og allsidig og naturvennlig friluftsliv og for sikring av friluftslivets natur- og kulturgrunnlag. De som kjenner oss vet jo også at vi har mange aktiviteter, flere visjoner i hytta vår, men formålsgrafen er fundamentet. Vi har også en handlingsplan for natur, kulturarv og miljø. I denne har vi slått fast at vi skal hindre, eller bidra til å hindre energiutbygging i intakt og sårbar natur, og redusere påvirkningen på viktige friluftslivsverdier fra produksjon og overføring av energi. Og så vil jeg si at vi er jo ikke imot all fornybar energi eller all vindkraft, men i der det rammer da, sårbar natur og viktige friluftslivsverdier. Jeg hadde tenkt å starte med en film, men jeg tenker vi avslutter med den. Og så håper jeg at dere har litt energi uten den filmen. Så ser vi, da er det lettere for folk å gå når den snurrer. Bakgrunnen for det her er jo at vi har stadig mindre villmarkspreget natur i Norge. Og det som regnes for villmarkspreget natur, det er natur som ligger mer 5 kilometer eller mer i luftlinje fra tyngre teknisk inngrep. Så en liten hytte eller en bu vil ikke være tyngre teknisk inngrep. Kraftlinje og vindkraftanlegg er definitivt et tyngre teknisk inngrep. Det finnes flere versjoner av denne her. Man har også kartlegging av i noen områder fra 3 kilometer og 1 kilometer. Og vi mister stadig mer av sånne inngrepsfrie områder. Ja. Mye går tapt til hytteutbygging. En god del til transport og infrastruktur og også da energi. Vannkraft er lenge, men nå er vindkraft. Og så skal jeg si litt om hva som er utgangspunktet for DNT. Jeg har kortet det her ned litt fra tidligere, for det blir mye detaljer, og det har vært sagt mye fra før. Vi engasjerer oss også i energimeldingen, energiproduksjonen sin uttale, ikke minst har vært på høring der. Vår beskjed der var, i ganske tråd med de som har vært før meg har sagt, at prognosene for kraftbehovet i 2030 og 2050 mener vi er overdrevne, og de er jo også usikre. Altså man ligger opp til et alt for høyt anslag for energiforbruk til at vi kan bygge ut for det. Altså vi må hverken sløse med energien vår eller naturen vår. Så mener vi også primært at vi må satse på sparing og effektivisering, og ikke minst prioritert tilknytning. Det er sikkert noen som har hørt om tilknytningsplikten, men det er jo det som bestemmer at alle som vil ha strøm i utgangspunktet skal kunne stille seg i den køen og få det. Der mener vi det på høy tid at man går inn og sier noe om at ikke alle prosjekt som er, hva skal vi si, verdig vår naturnedbygging og den energien. Og da kan man jo stille spørsmål om hvem skal bruke vekk, det har ikke vi nødvendigvis svar på, men det er jo naturlig å se litt etterpå batterifabrikker, elektrifisering av sokkelen, hydrogenproduksjon og så videre. Vi har foreslått for både strømnettutvalget og energikommisjonen en form for bærekraftsvilkår for tilknytning. Altså at man tilgodeser prosjekter som også gir lokale arbeidsplasser, har lokal forankring og et lite fotavtrykk, altså ikke ramme naturen i så stor grad. Det var noe det. Og så mener vi også at naturen må tillegges mer vekt og få et bedre rettsverd. Og det kommer jeg inn på. Og det handler jo også om det som Erik har vært inne på, hvordan vektlegger vi naturen, hva verdier er det som teller når vi teller noe. Hvis jeg snakker for fort og dialektisk, så får dere bare
Jeg skal gå litt inn på det som de før meg har vært inne på, dette nye konsesjonssystemet og det her med plan- og bygningsloven. Og så mener ikke jeg nødvendigvis at plan- og bygningsloven er saliggjørende for alt som er feil. Det er nok mange utfordringer der også. Vi kommer inn på det. Først, det her har blitt sagt litt om, kjapt. Det er konsekvenser med vindkraft på land. Jeg kan utdype hvert punkt i et kvarter hver, men det skal dere slippe. Men det handler jo om landskap. Det er ekstremt arealkrevende. Det har jo vært vist bilde av hvor store skjæringer, fyllinger og veianleggene er. Det handler om naturmangfold. Anleggene ødelegger vegetasjon, fortrenger dyr og kan drepe fugl og flaggermus og så videre, altså krasje med turbinene og stolpene og så videre. Det handler om friluftsliv. Det reduserer inngrepsfrie områder. Det påvirker jakt- og fiskemuligheter og muligheten til å drive folkehelse i naturen. Det handler om støy og lys. Det er lågfrekvent støy og intense lys. Det har vært vist. Og økonomi, private selskap, og nevnt, tar ut profitten. Og så må man jo over til å spørre seg om det er så klimavennlig. Det viser seg også at fjellnatur lagrer langt mer karbon enn vi har trodd. Sånn at når vi graver opp myre og sprenger fjell for å bygge vindkraftanlegg, så mister vi også noe på veien av det klima vi prøver å redde. Ja. Så blir det litt politisk. Litt sent på kvelden. Jeg vil gå til et tilbakeblikk. Jeg begynner der nasjonal ramme slutter. Og det handler om at det ble skrevet en vindkraftmelding. Og det var da jeg begynte å jobbe med det her. Den ble behandlet i Stortinget 1. desember 2020. Og der ble det gjort et par anmodningsvedtak. Sånne som meg og en god del andre naturvernorganisasjoner som er representert her, de lobber ganske intenst for å få inn bedre vilkår for naturen i den vindkraftmeldingen. At disse områdene skal ikke bygges ut, vi må passe på myr, vi må passe på fugl, vi må... Altså, det var tusenvis av forslag. Ganske få av de fikk flertall. Men de som har vært interessant, og som kommer litt tilbake til, har vært vedtak 141, om at Stortinget ber regjeringen sette en frist på inntil 5 år fra et prosjekt er endelig godkjent til vindkraftanlegget må være i drift. Og dette er jo et forsøk på å imøtekomme den utfordringen som har vært med at anleggene har tatt for lang tid, sånn at endringene har blitt for store. Det som ble vist til tidligere i dag, om at disse her, i løpet av den tiden fra melding til MTA-planen var ferdigstilt, så vokste turbinene og ble større og større. Så er det imøtekomt, det er ikke helt fullt ut løst. Vedtak 142. Det handler om at Stortinget ber regjeringen om at i konsesjonen framkommer antall og høyde på vindturbiner, og at det etableres en buffersone til bebyggelse eller annen aktivitet. Veldig spesifikk sånn regel som Stortinget klarte å, hvor det ble flertall for å ta inn. Den også kommer vi tilbake til. Vedtak 143, som er der vi skal gjøre et djupdykk. Stortinget ber regjeringen komme tilbake til Stortinget med et forslag om innlemme planlegging og bygging av vindkraftanlegg i plan- og bygningsloven. Det har jo vært i plan- og bygningsloven før, så ble det tatt ut, latt om energiloven. Og så nå er det i ferd med å bli tatt inn igjen. Lovforslaget har vært på høring fra 13. januar til 27. fredag, 13. januar til 27. februar. Og de prøver å behandle det så fort som mulig for å få iverksatt det nye regelverket. I mellomtida, så det ble en stopp i vindkraftutbygging, men samtidig, i fjor, i april på denne tida, så ble det åpnet opp igjen for konsesjonsbehandling, selv om det nye regelverket ikke var ferdig, der vertskommunen ga et slags skriftlig vedtak, altså en godkjenning av det. Det er litt problematisk, for det betyr at vi har hatt en pause, og så iverksatte vi et sånt halvferdig regelverk, der vi har tatt trekk fra et dokument som har vært behandlet, og sier noe om dokumentet som er ferdig med å bli behandlet, og så skal man ligge det til grunn for en form for behandling, som du da ikke vet hvor, under hvilket regelverk skal det sluttbehandles, det gamle eller det nye. Så det er litt utfordrende i seg selv, og jeg nevner det fordi at hvis den regelverksendringen som har vært på høring blir veldig forsinket, så står jo dere i en situasjon hvor man gjerne må ta stilling til ting etter dette som jeg kaller interimregelverk, altså det midlertidige regelverket. Og da tør ikke jeg å si hva sluttresultatet blir, etter hva regelverk skal det behandles til slutt. Blir det bedre eller verre enn det var? Bare sånn at dere litt opps på det. Ok. Etter vindkraftmeldingen, den spesifiserte veldig mange ting. Alt skulle bli bedre, og intensjonen. Bedre miljø, bedre samfunnsaksept, og så videre. Så gikk det ut en bestilling fra Olje- og energidirektoratet
departementet, jeg sier alltid feil, til NVE. Om et oppdatert kunnskapsgrunnlag, det har de levert. Et oppdatert krav til konsekvensutredninger, det har de for så vidt levert. Nye prinsipper for for- og etterundersøkelser, samme. Reviderte standardvilkår, og her blant annet så kommer det her med den femårsfristen og høyde på turbinen inn. Og skjerpe vektlegging av miljønaboer, det er et dokument som sier veldig lite. Og en offentlig informasjonsplattform om vindkraft, det er der det oppdaterte kunnskapsgrunnlaget ligger. Og det skal NVE og Miljødirektoratet ha. Vi har jobbet godt for å lage denne plattformen med kunnskapsgrunnlaget, og de har en mulighet for alle å sende inn meninger, korreksjoner eller forslag til forbedring av det kunnskapsgrunnlaget. Det er nok ikke alle hullene som er tette i det kunnskapsgrunnlaget, men det er mulig å få det gjennomført. Og så er det også å lage en veileder for nedlegging av vindkraftverk og tilbakeføring og restaurering av natur. Vi må ha med oss det her, for det her gjelder sammen med de regelendringene, lovendringene som nettopp har vært på høring. Og er en del av det store bildet. Men så vil jeg også nevne at mange av disse her leveringene til NVE, det er maler og veiledere og intern dokument. Så det er NVE som har utarbeidet de på OED sine premisser. Det har ikke vært noen medvirkning på utarbeidingen disse, og de heller ikke juridisk forankret. Altså de er ikke bindende på noe vis. Hvis den malen for konsekvensutredninger ikke blir fulgt helt sånn som NVE har tiltenkt, så har ikke vi noen mulighet til å si at hei, dette blir ikke gjort sånn som det står, for det ligger fortsatt til NVE sin skjønnsutøvelse. Så er det denne lovendringen da. Og den ligger opp til at det nå skal være to prosesser. Det er fortsatt snakk om konsesjon etter energiloven, hvor det er da Norges vassdrags- og energidirektorat og olje- og energidepartementet som er myndighet. Og det skal foregå en arealavklaring etter plan- og bygningsloven, altså kommunen, og så løfter de det da forbi statsforvalter og til KDD for å ha likt nivå på de to instansene, OED og KDD. I dette lovforslaget, så ligger det krav om planavklaring, altså reguleringsplikt, det er innført i energiloven. Så nå skal vi forholde oss til to lover på en gang. Og så foreslår de overføring av ansvar og koordinering av deler av planprosessen til NVE. Det skal innføres mulighet for forskrift om samordning, fjerne særbestemmelsen i plan- og bygningsloven om at tildelt konsesjon oppfyller krav til statlig plan. Akkurat den skal jeg kommentere kjapt. For det har jo vært mye kritikk på dette tidligere, at før, hvis det ble gitt konsesjon, så heter det at ja, men da er kravet til statlig plan oppfylt, så da kan man bare gå inn og si at ok, selv om kommunen ikke vil gi dispensasjon eller omregulere, så sier det at her er det statlig plan, kjør på. Den automatikken er vekket. Det betyr ikke at det overhovedet ikke er mulig å lage statlig plan, men da må man følge den litt mer tomvinte prosessen som gjelder i alle andre sammenhenger, som flyplasser, togstasjoner og så videre. Så det er en positiv ting. Så er det da innført krav om regulering etter planbygningsloven, det kommer jeg tilbake til. Mulighet for privat utarbeiding av områdeplan, det skal jeg ikke problematisere nå i hvert fall. Og avgrensing av adgangen til å gjøre om eller oppheve reguleringsplan. Så synes jo vi at det er en del svakheter i dette høringsforslaget. I utgangspunktet så ble det jo slått fast, når en skrev vindkraftmeldingen, at samtidig utbygging så skal miljø tillegge større vekt enn tidligere. Og at utbygging av vindkraft på land skal innlemmes til plan- og bygningsloven sin, og at kommunen får mer kontroll. Det er jo litt av forutsetningen her, at kommunene skal kunne bestemme over egne areal. Så har vi gått gjennom forslaget, og vi finner en god del mangler. Det handler om at vi er dårlig grunngitt, mangelfullt utgredd, og ny praksis og prosess er ikke tilstrekkelig gjennomtenkt. Når en leser det høringsforslaget, så blir en sittende med flere spørsmål enn svar. Forslaget gir også for dårlig innsyn og medvirkning i avveiningene knyttet til natur- og miljøinteresse ved lokalisering og utforming av vindkraftanlegg, som før. Og kommunenes handlingsrom vil i praksis bli veldig avgrenset, selv om det nå blir lagt i plan- og bygningsloven. Og ikke minst er ansvarsforholdet mellom kommunen som planmyndighet og NVE, konsesjonsmyndighet, ikke tilstrekkelig avklart. Ok, nå er det litt teknisk. De som jobber, jeg har jobbet i kommunen selv som plan- og areal- og samfunnsplanlegger, så det her, jeg synes jo dette er gøy, men jeg vet at det gjør ikke alle. Så dere kan bare prøve å følge med. Vi har planhierarkiet her borte. Sant? Vanligvis så har man en kommunal planstrategi, så sier noe om hva skal vi satse på de neste årene, nytt kommunestyre.
Og så har man kommuneplanens samfunnsdel, så sier vi vil utvikle kommunen vår i den og den retning. Vi vil ha mer industri, eller vi vil ha mer fokus på barn og unges oppvekstvilkår, eller vi trenger flere folk, eller vi kan klare oss med de vi har, og så videre. Og så er det da en kommuneplans areal, det som skal prioritere faktisk de arealene man har til rådighet. Og så i KPA-en, så vi sier, for enkelhets skyld, så kan man dele inn i flere områder som krever mer detaljert planlegging. Og da har man vanligvis muligheten til å velge mellom områderegulering, som er en kommunal planform, hvor det er egentlig kommunen som styrer dette, som er typisk å bruke i små sentrumsområder og så videre. Eller detaljregulering. Ok, og så kommer det trikset til OED. Og ordlyden i forslaget om regelendringen er at områdereguleringen skal fastsette de overordnede arealmessige forutsetningene som er relevante for beslutningen om arealbruk for vindkraftanlegg. Så altså, man har ikke sagt at heretter skal vi planlegge vindkraftanlegg etter ordinær prosess i plan- og bygningsloven. Nei, vi skal lage en områderegulering. Og den områdereguleringen skal kun handle om de overordnede arealmessige forutsetningene. Og det er ikke avklart hvordan det henger sammen med en del andre paragrafer i plan- og bygningsloven om hva type bestemmelser en kan sitte, hva type omsynssoner en kan sitte, og retningslinjer og så videre. Så da er det mangler i dette nye forslaget. Og så betyr det jo også da at kommunen i praksis er avgrenset til å veldig sånn vandre på rom. Ja, jeg bruker bassengstemmen litt. Til å begrense seg til bare en del av dette verktøyet, områderegulering. Altså, kommunen kan ikke bruke hele verktøykassen sin med den ordlyden som er lagt i forslaget. Så det er en av de tingene vi har reagert på. Ja. Spørsmål? Nei. Ok. Så det betyr at mange av de detaljene som man har savnet at vi lagt tidlig vekt på for at dere skal få vite, ja, men hva får vi egentlig opp i fjellet hvis vi sier ja til vindkraft? De blir fortsatt ikke avklart før etter en sier ja eller nei fra kommunen til en områderegulering. Med det høringsforslaget som ligger, har lagt i bordet, så betyr det at etter det kommunen har kontroll på, det ytre arealbruksgrenser, altså planområdet, tilkomstvei, og noen planbestemmelser, som synlighet av turbiner, man kan si noe om hvor en ikke vil se en turbin ifra. Så en kan, på et eller annet vis så skal man kunne stå, la oss si, ved kjerka, eller rådhuset her og sier at vi vil ikke se turbiner på den og den toppen. Men kommunen skal ikke ha mulighet til å si hvor turbiner skal plasseres inne i planområdet. Som vi synes er et litt sånn pussig paradoks. Men man kan si noe om høyde på turbiner, for det står jo eksplisitt i det ene anmodningsvedtaket. Og så har man mulighet til å si noe om inngrepsfrie områder. Det står ikke helt hvordan, men jeg ser for meg at det må da gjøres gjennom omsynssoner, som ikke er det sterkeste virkemiddelet. Det som fortsatt blir liggende igjen etter, under energiloven og blir forsøvet til NTA og detaljplanen, det er plassering av internveier, turbinplasseringer, trafoer, sannsynligvis ganske masse av det som også handler om støy, nei, støv, massehåndtering, skjæring av støy og med mer. Sånn at. Og nå må dette min disclaimer, denne figuren er det jeg som har laget med alle sine feil og mangler. Fordi at det ville vært veldig pedagogisk om det var en sånn figur i det lovforslaget som var på høring. Da hadde vi jo kanskje klart å skjønne hvordan den fremtidige prosessen skulle se ut. Men det må vi prøve å finne ut av selv. Så, områderegulering etter plan- og bygningsloven. Og her er da konsesjonsprosessen etter energiloven. Og da er det jo tenkt, i dette lovforslaget, så er det også et forslag for at det skal være en samkjøring, at NVE skal overta deler av altså høringsprosessene og KU-en, altså konsekvensutredningsprosessen. Sånn at man skal slippe å gjøre dobbelt opp. Og det er jo en fin tanke, og jeg tror nok at NVE kan komme til å gjøre en god jobb etter hvert, for de har fått seg mye erfaring på hvordan de ikke skal gjøre ting. Og i en del tilfeller, mener jeg også, i små kommuner så kan det være en fordel å ha en aktør som kommer utenifra. For de minste kommunene, hvis jeg som saksbehandler i en kommune hadde fått en sånn type gigavindkraftverk i fanget en gang i løpet av mine 40 år som saksbehandler, så hadde jeg blitt ganske engstelig. Så jeg tenker, det er ikke nødvendigvis kritisk at NVE skal overta en del av prosessen, men det må avklares mye tydeligere enn hva som er lagt i planforslaget. Og så er det sånn at det skal være en høringsprosess tidlig med planprogram og utredningsprogram.
Så kommer, nå skal jeg skyte inn det morsomme, jo at her borte så foregår det nå da mulighetsstudier, som da skal ligge frem for kommunen, som da skal ta stilling, og så sender man melding, altså melding med oppstart, og så begynner man å jobbe med planprogrammet. Så i fase 0, den ikke offisielle formelle fasen, så skjer det egentlig dessverre alt for masse, hvor ikke alle blir tilstrekkelig demokratisk ivaretatt. Okay. Men så formelt sett så den beste plassen til oss dere å si noe jo i første høringsrunde. Forhåpentligvis så får man da både melding om oppstart og planprogram og utgreiningsprogram samtidig. Utgreiningsprogram er det som sier noe om hva som skal undersøkes, hva verdier som vi har vært inne på det som skal sjåsette. Og så vil jeg bare gi en liten merknad her, at NVE har gjennom et av de dokumentene som de leverte på, foreslått at man, det skal skjerpes hva beskrivelser av arealinngrep som, altså, som foreligger, det skal komme allerede i meldingen. Sånn at i utgangspunkt så skal utbygger i sin melding levere noe som sier også noe om hvor de utgangspunkt tenker at de internveiene skal gå, hva usikkerhetsmomenter det er, hvor det skal komme tipper og så videre. Problemet jo at veldig mye koker ned til valg av turbinleverandør, er vist greia her. Sånn at det det som endrer på disse internveiene hele tiden da, frem mot NTA-planen. Problemet igjen, sant, at denne veilederen, selv om de stiller strengere krav, så er det fortsatt bare en veileder. Vi kan ikke kreve eller klage på at den ikke blir fulgt. Sånn at en går dette løpet, og så er det nå da foreslått at en må gjøre et vedtak i kommunestyret av selve områdeplanen, som da inneholder veldig lite detaljer, før det kan gjøres vedtak om konsesjon hos NVE. Når det er gjort, så fortsetter prosessen fram mot MTA og detaljplan som før, der detaljene kommer. Men hvis da detaljene viser at dette var ikke helt sånn som vi ville ha det, så er det jo egentlig for sent å snu. For da har han allerede sagt ja. Her. Jeg er åpenbart en sånn vandrende taler, men og så er det jo en del klagemuligheter. Fordelen med områderegulering er at det er et enkelt vedtak, så det er det klage på, klagerett på. Utfordringen med MTA og detaljplan er at den er ikke juridisk forankret, så man driver med klage og klagebehandling av den. Men der er ikke prosessen så ryddig som i etter plan- og bygningsloven. Så det er styrken i plan- og bygningsloven, det er en prosesslov i mye større grad, som sier noe om hvem som skal bli hørt, hvor tid og hvordan, og hvor det skal lyses ut, og at alle skal inkluderes, og særlig svake grupper skal ekstra høres, og så videre. Altså, de har en oppskrift for den mulighetsstudien, eller den prosessen, da. Det har jo ikke energiloven hatt. Ok. Ja. Spørsmål. Ja. Det er en plan- og bygningsloven gjeldt til NVE. Den henviser til unntaksregler. Og forutsetningen for unntaksregelen er at plan- og bygningslovens krav og hensikt blir ivaretatt av annet regelverk som er forstått. Ja, etter det forrige konsesjonssystemet, så er det det som er utgangspunktet. Ja, men prinsippet er jo det samme fortsatt, altså når vi kjenner MTA og plan. Ja, ja, det er jo tanken. Så er det ikke slik at plan- og bygningsloven ikke gjelder. Nei. Så er det at plan- og bygningsloven åpner opp for at andre myndigheter kan, altså under forutsetning at de foretar plan- og bygningslovens intensjoner. Ja, ja. Det er jeg ikke uenig i, men utfordringen sånn som det har vært er jo nettopp det at veldig masse av det som, hvis du skal bygge ut et kjøpesenter da, for å bare ta et eksempel, så vil vi mye tidligere gjennom utkastet til plankart og føresegner og KUN få innsyn i alle detaljer. Hvor skal det være avkjøring, til og med avkjøringspil, hvor er enveiskjørt og så videre. På dette tidspunktet, før det blir gjort et vedtak, mens når det blir da via plan- og bygningsloven overlatt til energiloven, så får ikke du vite det skikkelig innsikt i det før etter vedtak. Etter konsesjonstildeling. Mener du da også at de internveiene, det veisystemet som kommer med vindparkanleggene, det er jo ofte flere mil, de vil ikke bli avklart før i den MTA-detaljplanprosessen? Det er nettopp det jeg sier. Og de internveiene som kan være flere mil, de vil da kunne også reguleres inn utenfor områdereguleringsområdet?
Ja til det første, nei til det siste. Okay. De vil ikke gå utenfor ytre planavgrensing normalt sett. Men igjen, det her, denne prosessfiguren er jo min forståelse av det lovforslaget som har vært på høring. Så jeg presenterer jo noe som er i endring, men dere driver jo også og tar stilling til ting mens det regelverket er i endring. Så det er jo rett og slett en veldig krevende oppgave for alle involverte, og utbyggere, vil jeg tro. Men du kan jo eksempelvis snu på det og si at kommunen kan ikke beslutte at man skal ha et begrenset veianlegg. Det er jo det som er litt uklart, sant? For de hadde denne muligheten for at man kan si noe om inngrepsfrie områder. Men det der, del av DNT sin kritikk handler om at det er ikke godt nok forklart eller utgreid i det høringsforslaget. Hvordan skal man sitte inn inngrepsfrie områder, og i hvor stor grad hvor mye, hva skal vi si, grønnskravur vil NVE akseptere? Hva er kompatibelt med det som egentlig skal foregå i MTA-detaljplan? Og jeg sier ikke at vi nødvendigvis kommunen er den beste til å ta stilling til alle disse tingene, men det handler om at det må komme på bordet på et mye tidligere tidspunkt i prosessen, før de endelige vedtakene blir gjort, sånn at alle parter kan være med og si noe om det. Enten det er NVE eller kommunen, eller plan- og bygningsloven, eller energiloven, det er ikke jeg, eller DNT nødvendigvis, så opptatt av. Det vi er opptatt av er at naturens rettsvern er sterkere, at naturen blir, og god del av de verdiene vi har diskutert i dag, blir vektlagt tyngre, og at alle får bli hørt på et tidlig nok tidspunkt, sånn at eventuelle utfordringer, konsekvenser blir avdekket innen, altså, sånn at man rekker å stoppe det da, at man kan snu. Men problemet her er jo da at om man kaller det forankring, eller at bordet fanger, er jo veldig masse blir jo fort gjort her da. Veldig mange vil nok låse seg her, i fase 0, lenge før de offentlige prosessene kommer igjen. Hva skjer hvis kommunestyret under behandling sender saken tilbake, og sier vi vil ha innsyn i plassering av møller og veikart og skjæringer? Det er litt skummelt å svare på. Dette må ikke bli tatt ut av kontekst, for jeg kan jo ikke si det med sikkerhet. Men for alternativet er jo kommunestyret sier nei, ikke sant? Ja, sant? Så det må jo skje et eller annet. Det vil utbyggere gjøre. Altså, da havner det jo på en måte hos NVE sitt bord, ser jeg for meg. Og de vil jo mene noe om hva som er innenfor kommunens mandat å si noe om, og hva som ligger til NVE å si noe om. Så i verste fall, hvis man ikke samkjører disse prosessene godt, man har en kommune som er veldig streng, så går ut over det mandatet som ligger i den der områderegulering av overordnet bla bla bla, så må jo kanskje NVE da stille mot seg, altså innsigelse til kommunens behandling. Og da begynner det å bli veldig rotete. For kommunestyret kan jo si nei, og stoppe hele greia. Ja, de kan si nei her, altså, før det kom, altså når meldingen kommer opp. Det kan de både nå under interimregelverket og det nye regelverket. Og så kan de si nei her. Der, ja. Ja, sant. Og så er det veldig mange som driver og snakker om vetorett eller ikke vetorett. Jeg mener det er en litt sånn tullig diskusjon, for man har ikke vetorett. Og man vil alltid ha i enhver plansak, uansett ha statlig plan da, som en sånn siste hvis det er rikets sikkerhet og bla bla bla. Så akkurat den veto-ordet, det bruker ikke vi som ikke. Men har du ikke i praksis veto da? Ja, det blir jo et punkt her, og et punkt her. Ja. De kan jo ikke snu etter det. Ja. Du gir jo uttrykk for at områderegulering er mye grovere enn min erfaring med områderegulering. Så med at du ikke må vise en del sentrale elementer i områderegulering. Jeg skjønner hvorfor du sier det, for det er jo disse poenget. Områderegulering spenner jo egentlig fra overordnet, på linje nesten med kommunedelplan, til veldig detaljert, på linje med detaljregulering. Ja. Mens gjennom denne ordlyden som ligger i lovforslaget, så har de begrenset områderegulering til kun å gjelde de overordnede forutsetningene. Og det er jo nettopp det som er utfordringen her da. Vi vil jo helst sette at hvis du først skal bruke plan- og bygningsloven til grunn for vindkraft, så skal den jo helst inn
her den. Altså, først skal jo kommunen ta stilling til om vi vil ha vindkraft, er det tjenlig for samfunnet vårt? Ja, i så fall så skal kommunen sitte av et areal. Ikke la det være opp til kommunen, til utbygger og foreslå. Og så kan man gå videre med alt det andre, og KU og så videre. Men da får man også gjort en konsekvensutgreiing på overordnet nivå. I tillegg til en ryddig konsekvensutgreiing på detaljnivå. På sånn som det nå, når KU-en, altså konsekvensutgreiingen, skal gjøres her, så forholder han seg jo til et tiltaksnivå som overordnet når de konkrete detaljene først kommer her. Så man får jo ikke konsekvensutgreid konsekvensene av internveiene og så videre. Oi! Tilbake, Ast! Jeg regner med at dere gir innspill til saken. For jeg ser jo her at det er jo faktisk et poeng det der med å flytte MTA-planutredninger i forkant av KU og kommunen sin endelige beslutning. At det kunne ha kanskje ha løst på det, men er det noe? Vil det være noe, vil det skape en stor uryddighet i den ned? Vil det komplisere det veldig prosessen og gjøre det på en sånn måte? Kjempefint spørsmål. For dette tenker jo vi kan løses på forskjellige måter. Enten at, ja, nå skal jeg hoppe litt igjen, at man sitter ordinær, altså at man følger plan- og bygningsloven ordinært, og det blir opp til kommunen å si om, ja, det, ok, dette anlegget er så stort og berører så mange sider, her vil jeg ha en områderegulering, eller at, ok, dette er et lite anlegg, og da begynner vi å kjøre detaljregulering. Sant? Og da får du inn alt. Kjører du en ordinær detaljregulering, så får du det fram her, før vedtak. Sant? Men så vil det jo alltid være noen tekniske ting, altså, det, som kommunen ikke kan behandle, som nødvendigvis må ligge til NVE, men da må man skille ut litt tydeligere hva som skal ligge igjen til NVE å behandle, og kanskje man kunne flytte det litt nærmere til konsesjonstildelingen. Så du, det er en måte. En annen måte er jo å rettslig forankre det som ligger i forslag til mal til nye utredningskrav, som sier noe om at den skal skjerpe det som skal, skal beskrives i meldingen. Det tror vi er en litt lengre vei å gå, men vi har spilt det inn bare for å vise at det er flere verktøy vi kan bruke her. Eller også, og bare som du sa, flytte vedtaket etter MTA-planen. Utfordringen, det som NVE argumenterer på, handler om at de vil ha full handlingsfrihet frem til, eller at utbygger trenger det, frem til de velger turbinleverandør. For det er først når en vet hva turbinen skal ha, at en vet hvor store dingsebomsene som skal opp i fjellet blir, og først da vet en hvor store veier en må bygge, og først da vet en hvor skjeringene kan gå. Og så vil de helst ha litt slingringsmål, sånn i verste jeg har sett, det er jo sånn 100 meter buffersoner til hver side, for at entreprenør kan anlegge veien der han gjør minst miljøskade. Og det kan funke av og til, men av og til så vil jo det ende opp med å være der det billigste bygger veien, og da har man mest miljøskade, sant? Så det er litt sånn, det handler egentlig om hvor en sitter point of no return. Jeg mener jo at ja, men da må kanskje en utbygger ta stilling til valg av turbin tidligere. Og så må han heller kjøre en reguleringsendring da, hvis den produsenten plutselig slutter i løpet av de neste 3 årene. For når du har kuttet utbyggingstiden ned til 5 år, så bør det jo være mulig å ha oversikt over hvilke turbiner som kan leveres. Og hvis du har valgt en turbin, og så viser det seg at ja, det blir en inkrementell innovasjon, så det gir litt mer utbytte de neste 2 årene. Ja, men det må du leve med. Det må jo alle andre som planlegger noe også. Det kan jo hende om man planlegger et byggefelt eller et kjøpesenter, og så skulle du kanskje helst tatt en annen. Så tar parkeringsplasser ekstra, ja, men det får du vente oss selv om reguleringsplanendring. Ja, det var et langt svar. Ja. Ja, det ender du på, altså, vi opplevde jo Klittfjell Røyfjell at de flyttet anleggsveien på andre siden av fjellet. Er det noe man kan risikere også i fremtidige utbygging? Ja, ikke tilkomstveien, den skal jo ligge her. Altså hovedveien inn til planområdet. Men anleggs, altså de interne veiene. Ja, hvis det viser seg at de ikke kan ta veien inn der som de har tenkt på grunn av at turbinstørrelsen er fin annen, så de må ha en annen vei. Da skal de jo i prinsippet, hvertfall hvis det er godt. Så lenge det er i prosess, så kan vi jo endre det. Men det siste utkastet som ligger på høring, da skal jo det være sånn som det endelig er. Hvis de etter vedtak i kommunestyret da, av områdereguleringsplanen, ønsker å endre tilkomstvei, ja, da må de faktisk kjøre reguleringsplanendring. Ok. Ja. Som er en prosess, og da skal vi ut på ny høring. Selvfølgelig, det skulle jo bare mangle hvis du bygger ny vei på en annen side av fjellet. For da berører det jo andre interesser.
Ja, da det jo godt på overtiden, men jeg har et par korte slides igjen, som jeg på en måte har vært igjennom. Våre hovedinnspill, jeg har levert det litt lange innspill her, men det at vindkraft på land må fullstendig integreres i plan- og bygningsloven. Vi mener det vil styrke forholdet til overordnet plan, altså samfunnsmessige vurderinger som vi inne på. Muligheten for detaljering, innsyn og medvirkning tidligere i prosessen. Og at det blir snakk om arealavklaringer i tråd med verktøykassen til plan- og bygningsloven. Og det som kjent for kommunene. Så mener vi også, for det ligger en åpning for i dette forslaget, så det snakk om at vi kan innføre en vindkraftforskrift. Vi mener det må være en må. Vi vil ha en vindkraftforskrift som inneholder prosesskrav, saksbehandlingsregler og skranker for naturinngrep. Og spesielt virkninger som medfører avslag, avbøtende tiltak, høyere detaljeringsgrad med mer, de må spesifiseres og forankres juridisk. Nå er det jo sånn at hvis et tiltak medfører, ok, vi utrydder all rype i dette planområdet, nå bare sier jeg noe på tull, men ok, da stopper vi, da er ikke det greit med vindkraftanlegg her. Men hvis det skjer i et annet anlegg, ok, hvis vi bygger her, så ryker all rype med, ja, nei, da er det greit, fordi at her er jo den samfunnsøkonomiske gevinsten, altså, den kapitalistiske profitten høyere, så her er det greit. Det synes vi en pussig sånn tilnærming. Vi mener at det må være litt likere skranker for naturkonsekvensene. Ja. Der bør det være noen absolutter. Ikke alt kan være absolutter, men noen må det være. Og så mener vi selvfølgelig også at ansvarsforholdet mellom energimyndigheten og planmyndigheten må tydeliggjøres i forhold til hva det har vært. Så vi kan ikke komme i situasjoner der NVE skal gi innsigelse til på kommunen og kommunen, altså det blir bare rot. Det gjør det ikke enklere for dere av oss å forstå og henge med i de prosessene. Så vi har jo prøvd, vi leker jo jurister av og til, og så får noen nye hos OED krisespikker på det her. Så vi har prøvd, det som er i rødt er jo det forslaget som ligger fra OED, og så har vi lagt til noe i blått. Så vi stryker området, vi mener bare reguleringsplan, ferdig arbeid og får den full integrering i plan- og bygningsloven forhåpentligvis. Så mener vi at departementet skal gi forskrift om samordningen mellom reguleringsplanprosessen for vindkraftanlegg og konsesjonsbehandlingen, altså NVE og kommunen. Og så mener vi selvfølgelig at forskriften også skal ivareta hensyn til viktige og sårbare natur, kultur og friluftslivsområder. Så i en sånn forskrift, så mener vi også at der ligger det rom for å si noe mer om behandling av urfolksrettigheter. Sånn at man slipper, altså at man får en mer sånn prosessuell beskrivelse av hvordan det skal gjøres, som er rettslig forankret. Og så mener vi også at energilover bør revideres. Med hensyn til naturavtalen, som ble nevnt tidligere, så mener vi at både plan- og bygningsloven og energiloven bør revideres, og få skranker for naturinngrep, hvis vi skal klare å oppfylle målene våre om 30% bevaring av natur. Men det er en annen historie. Men i forbindelse med vindkraft, så er jo energien, det var en halvferdig setning øverst, det var gøy. Men det er en lov i utgangspunktet for å regulere, drifte og vedlikeholde elektriske installasjoner, eller altså energianlegg. Sant? Ikke for å drive med arealforvaltning, samtidig som utrolig store områder blir beslaglagt på grunn av energien, sånn som vannkraft og vindkraft, uten at kommunene har tatt stilling til om det er sånn de ønsker å forvalte sitt areal. Og gjennom en revisjon av energiloven så kan man også få til en tidligere detaljering og innsyn i prosjektene. Forankring av MTA detaljplan, det sikrer jo bedre at vi kan ettergå, og at man kan klage, og ryddigere klagebehandling. Og en heimel i energiloven med kriterier for lokalisering og tidlig avslag. Vi mener at noen kriterier for tidlig avslag er avgjørende, sånn at man har en sånn smørbrødliste, der dette er i konflikt med samisk urfolksrettighet, altså reindrift for eksempel, bare for å si det enkelt, mer enn 20% myr, rødliste arter, viktige hekkelokaliteter, altså det er en del ting som alltid må tas hensyn til, vurderes særskilt, og helst hvis du altså er i konflikt med veldig mange av de, og det er vanskelig å få til avbøtende tiltak, vel, da er det tydelig nei. Da går ikke vi videre med denne saken. Ja, og så mener vi også at det må innføres kriterier i energiloven for tildeling av konsesjon. Jeg skal ikke gå mer inn på de der. Konsekvensutredningene må bli bedre. Det har vi ment lenge. Det mener vi spesielt i vindkraftsaker, men også i ganske mange andre saker. Det handler om at vi må ha kartlegging over tilstrekkelig lange perioder for å få et godt nok kunnskapsgrunnlag. Det nytter ikke å telle fugl en dag og en natt.
jeg må gjøre det over lange nok, store nok områder, lange nok perioder og gjerne flere år på rad for å få med gnagerbestanden og så videre. Man må oppdatere KU og kartlegginger, oppdatere konsekvensutgreninger og kartlegginger av seg foreldre. Tidligere så har vi jo sett at det ligger til grunn veldig mange gamle konsekvensutgreninger, 10-20 år gammel, og så har det skjedd masse med kunnskapen siden. Og så mener vi også at det er veldig viktig å få til uavhengig KU. Det vil si at man må bryte båndet mellom utreder og utbygger. Nå er det jo sånn at det er utbygger som bestiller konsekvensutgreningen. Der er du laget en stor rapport at det er ikke alltid heldig. Så enten så må man bryte det båndet helt, alternativt så kan man få til et form for eget godkjenningsvedtak av KU-en, før det da, altså at man har en, la oss si statsforvalter, miljømyndighetene, godkjenner KU-en før det kan gå videre til vedtak. Dette ble foreslått i forbindelse med energimeldingen, tilleggsmeldingen og et haug med representantforslag i fjor. Nå har det kommet et representantforslag på nytt, som ligger oppe til behandling, så vi kommer til å gi innspill til. Jeg tror at det er en viktig vei der, det er å bryte. Ja, jeg har den siste. Jeg er i prinsippet enig, men av og til så må vi liksom gå for det vi tror vi får til. For det er, de største partiene er ikke helt på glid nå. Så vi får se hva som går. Siste sliden handler om at naturmangfoldloven må faktisk etterleves. Det bør komme tydelig frem hvordan de miljørettslige prinsippene i naturmangfoldloven paragraf 8-12 og paragraf 14. Andre ledd så handler om omsynet til naturgrunnlaget for samisk kultur blir ivaretatt i vurderingen på enkelt sak der en konsesjon blir tildelt. Per nå så har det vært brukt som en sånn pynte på vedtak. Ja. Det var... Oi! Det var ikke siste. Det var nesten siste. Og så handler jo det her litt om, jeg har snakket litt om det på den figuren om prosesser. Hvordan kan vi drive med påvirkning og medvirkning? Jeg mener jo det er to forskjellige ting. Medvirkning er de offentlige prosessene som vi blir invitert inn i. Påvirkning er det vi gjør, jeg gjør nå. Det vi gjør når vi skriver innlegg i aviser, og det vi gjør når jeg ber om møte med stortingsrepresentanter, og så videre. Så det handler om å skrive både formelle høringsuttaler, uformelle innlegg, og så videre. DNT sentralt, jobb med en del ting. Vi hadde en sånn pop-up der, så ikke kom med. Okay. Vi jobber jo mye på systemnivå med å faktisk endre den regelverket og lovene. Mens Kristine jobber på regionalt nivå med å påvirke de faktiske sakene. Ja. Også, ja. Så streng når jeg reiser meg opp. Men det her er veldig, det her er omfattende materiale, og jeg vil bare takke Siren for et grundig og godt innlegg. Og så vil jeg jo si at jeg vil bare takke alle som kom i dag. Jeg vil jo også presisere at Forum for Natur og Friluftsliv Troms og våre tilsluttede organisasjoner, vi har jo invitert til seminar i dag for å bidra til den offentlige samtalen med perspektiver som representerer våre interesser, natur og friluftsliv.